Du ser tennene. Mm. Se. Nei, hva? Kommer han mot oss? Han kommer hit. Kommer han mot oss? Ja. Se nå. Der. Fy faen, se dit den. Den er min. Oi. Det var jeg som fant den. Jeg lager mat til. Da kommer den, da kommer den. Pitt, ikke. Den er der. Den var ikke.